Vi veldig bekymret for situasjonen for enslige mindreårige asylsøkere I Norge. Dette barn som kommer til landet for å søke om beskyttelse. På mottakene der hvor barna bor, så hører vi historier om ungdom som har det vanskelig. De forteller om uro, depresjon, søvnløshet og selvmordstanker. Mange forsvinner fra mottakene og sårbare for utnyttelse og mishandling. Den økte uroen som har vært de siste månedene har en direkte sammenheng med at norske myndigheter nå gir flere ungdommer midlertidige tillatelser. Disse tillatelsene betyr at man kan bli I landet frem til man 18 år. Etter 18-årsdagen må man forlate I landet. Alle barn og unge I Norge har rett til god og trygg omsorg. Det ikke mulig med midlertidige tillatelser. Derfor må norske myndigheter slutte å gi midlertidige tillatelser til barn nå.